ille opp på dugen, og da er det å passe på Melhus, eller på Melhus, og stille opp på klubben for å få lov til å kjøre her. Her gikk starten, og det var Kenneth Sandbø som tar ledelsen med sin BMW nummer 80. Dette er bare å kjøre da i debutantklasse, så her er det ingen bud på bilene. Selv om jeg vet det er mange som er fristet å sikle på denne BMW som leder nå da. Skal vi se, nummer 68. Det er Kenneth Sandbø i tjenten, Joares Erik på andre plass, og så har vi Helge Martin Libakken på en tredje plass. Kenneth Sandbø vil sannsynligvis ta ledelse her. Dette er jo gutta som skrur og skrur bil hele vinteren for å komme seg hit på Målandsmålet på å være med på dette her da. Det gjør jo for så vidt alle som holder på med sporten her, vil jeg tro. Det er kanskje ikke noe spesielt, men det er oro. Og så er det problemer da! Er det Libakken som er der ute? Libakken kommer nesten ut av det, men klarer å redde seg inn i siste liten. Til det samme da, koblet repet på det her da. Nå vil vi gå inn etter hvert her og ta en soliklar sider. Litt mer spennende med andre vinterplasser da. Kenneth Sande, inn i Nordresvik. Kjører som en garva sjåfør. Og så er det kamp mellom 68 og 79. Libakken først foran Jo Mares Semitter. Jeg er litt usikker på det her nå, men... Det knives hvertfall på andre og tredjeplassen. Fordi at Kenneth Sande har tatt det her løpet inn og kommer til å vinne soleklar og greit. Mens Libakken i Århus, hvis Eriksen jobber hardt om å kapre andreplassen. Jeg skulle jo si fra MK Melhus at de takker de guttene her, for de er flinke til å stille opp på dugnader hjemme og jobbe for klubben. Hele Team Leira som består av flere folk som bruker å være med. Jeg synes det er moro med bilsport, og synes det er spesielt moro med bilcross på Målandsmoen. Kenneth Sande inn! Oi, så får vi kjempesteng her da, med de her to målene. Kenneth Sande inn! Passerer der, og skal opp siste rundt her, og jeg glemmer hotell igjen da, men det er litt mellom målene her da. Da ser det ut som de målene skiller litt lag også, og at plasseringene er allerede delt ut i det hitet her. I hvert fall så er det sånn at Kenneth Sande med høl i bakruta nå, kommer til å ta en soleklar seier. Skal vi se om Håvard klarer å gjøre noe spennende av det her da? Nei da, det ser ikke sånn at det er Jo Mares Eriksen som kaster seg inn i det plasseringen. Og kommer til å ta en klar soleklar andreplass. Helge Martin Libakken, lever takk for nummer 68. Kjører sitt første billøp i dag i går da, med det, og er inne på en tredjeplass. Gratulerer til Team Leira, en applaus for Team Leira som stiller opp for MK Melhus!